Han blir så utrolig brydd og famler etter ordene, så svarer legen at ja, nå er det sånn at vi har prøvd alt. Og så går han. Det kom en mot meg som trenger ving i rosa bobledress med de svære vingene. Jeg husker at jeg tenkte, tenk om jeg kunne bli veninne med henne.